Ja, dette var jo en riktig fin kjærlighetsvisse. Er det en ekte ryfylkevise, dette? Det er vel vanskelig å si, men denne versjonen kommer fra Ryfylke, og den er samlet inn av min bestefar, Holger Berkve. Ja, og han drev og samlet mye folkemusikk. Han har drevet, han begynte vel i midten av 30-året og frem til 63 og samlet inn toner og viser da, ja, fra Ryfylke. Vet du hvor mange det ble? Han har vel samlet inn en ca. 700 toner fra Ryfylke. Ja, det er jo et svært tal. Har du hørt noen av disse tonene av han? Jeg husker en del av de sangene som han sang. Ja, men har du lært de av han? Nei, jeg var vel ikke så gammel at jeg akkurat kunne ta de igjen, eller lære de da. Ja. Men jeg hørte på når han sang for oss unger da. Så du fikk litt smaken på disse visene allerede da, kanskje? Ja, vi fikk det vel inn. Ja. Både hjemme og hos mine besteforeldre. Ja. Betyr det noe for deg, tror du, at det er bestefaren som har samlet disse? Føler du noe litt sterkere forhold til dem på grunn av det? Det gjør vel antagelig det, det vet